Norges bondelag ba om bedre kornøkonomi, men regjeringen svarer med et kutt for andre produksjoner. Det kan ikke vi godta. Bondelaget kan ikke ta ansvar for en jordbruksavtale som øker inntektsforskjellene mellom landbruket og andre grupper, vil redusere norsk matproduksjon og gi gjengroing på våre beiter, gir inntektsnedgang for de aller fleste av Vestfolds husdyrbønder, gir et dårligere grunnlag for rekruttering og omfordeler i stedet for å gi et løft til næringen. Vestfold Bondelag ønsker et løft. Regjeringens landbrukspolitikk kjører oss i en grøft. Stopp! Snu! Landbrukspolitikken går i feil retning. Med hilsen Vestfold Bondelag. Men jeg skal formidle synspunkter videre. Jeg skal i tillegg formidle at vi, både hos fylkesmann og i Vestfold, er veldig stolt av landbruket i Vestfold. Alt dere produserer, den produktiviteten dere har, det at vi etter vår oppfatning har det beste jordbruket i Norge, det skal vi formidle i tillegg til de synspunktene. Takk skal du ha. Takk for det. Anne-Lene fra Bygdeungdomslaget har også en appell. Yes. Da jeg så tilbudet som ble gitt oss, så ble jeg så skuffa. Dette er ikke et tilbud som stimulerer det trygg og god norsk mat. Dette er ikke et tilbud som stimulerer til kvalitet i maten vår. Og dette er ikke et tilbud som stimulerer til rekruttering. Det finnes mange unge, lovende bønder, bondespirer, som gjerne vil produsere god norsk mat til oss i fremtiden, men de er nødt til å få en rettferdig lønn for det arbeidet de skal gjøre. Bønder de kan, og bønder de vil, så la en bonde lage maten din.